familie. Det Edvin Frederick Cardinal O'Brien. Prestegjerningen innebærer et visst offer for presten. Det så sin sak, og vi kan holde oss offer for oss selv. Men prestegjerningen, som enhver luthersk prestefamilie vet, det mange som ber om prestens tid, og at tid for familien derfor kan bli knapp. Those two in the same sentence, that has happened too often.